that chandelier. I push it down, I push it down. Yeah. See, I'm the one for a good time. Call phones blowing up, I ring on my doorbell. I feel the love, feel the love. Ja, svigermora hun blander seg og til bry når Lisbeth og Frode planlegger bryllupet sitt. Ikke gå glipp av siste episode av Side om Side I morgen kveld. Nå det krim som venter her på NRK 1.